Den siste måneden har 6 menn mellom 19 og 30 år mistet livet i Bodø. Fellesnevneren for 5 av dødsfallene kan være benzedin. Nå går politiet i Nordland ut med en advarsel til folk i rusmiljøet. Man kan kun få kjøpt stoffet illegalt i Norge. Det gjør at det er en viss risiko for at det inneholder noe annet enn hva det selges som. De understreker at advarselen ikke er basert på analyseresultat, men på beslag som er gjort i forbindelse med 5 av disse dødsfallene. Benzedin er et legemiddel av typen benzodiazepiner og virker beroligende. Analyseresultatene er foreløpig ikke klare.